Ja, här är vingen nylackerad. Och locken har begynt att härja allerede. Den är nästan stövfri. Ja, den är stövfri. Så det vart... Det var vinge nummer en, höyre vinge. Jeg går med maske på meg, derfor jeg har så rar stemme, folkens. For det er ganske sterk lukt her nå. Men i alle fall, den vingen her skal settes bort, og så skal venstre vingen inn for samme behandling. Kleps og balanseror kommer litt senere. Så... Spørs om jeg skal ta det her i hele tatt, det vet jeg ikke om jeg skal ha det i en annen plass.